Velkommen atter til 17.30. Jeg har sånn granska utlegget skriften der. Og jeg husker jeg bytte hentet parten i tver helter så sånn at vi nå begynner vi ta seg om noe hent anpå, fremmede tog så vi tar har fram og undan, og så får jeg ta et døm i skriftene som vi hittar på, og så bruker den maten, eller en måte at granska etter. Jeg stekker her, Janne, at tala til det som sømmer inn i høylene må lære. Vi kan begynne med en anbøye som heter biblian.fo, biblian.fo. Lett å kan si at til lese dette verset her, og også at det høylene må lære hva er det. Da kan det huske godt være at jeg gjør det døm bare at jeg løyter etter høylene må lære. Det så ikke jeg stender overast, urslitt av løyting, til venstre løyter vi etter høylene må lære. Og vi får nå her 5 vers som har til året i seg. Så nå kan vi ikke etter hvert og i det er. Vi så ikke at dette verset, så vil det ha å sippe til, men taler til det som sømmer inn i høylene må lære. Og verset fram undan jeg tid og sier at jeg holder fast ved troverda år etter lærerne. For at han kan være føre for bært amena vi inn i høylene må lære, og teppa til som sier vi møter. Så sier høylene må lære og lære til det samme. Og så sier det også at og jeg har tria, det midterste versen, 17-4, tror jeg, at han tog skal komme til at jeg ikke vil vite av henne i høylene med lærer. Men etter sånn egne listen teka seg lærere i håpatale, alt etter som det kittler til i øyrene. Så vi sier etter at avbjørngen vi lærerne, eller til rette lærerne, det er ikke noe som vi er kommet i det. Det har vært øyne ta av døven, sannelig. Og det er også om Paulus sier til ham i Efesos farvel i apostlasøvnet, og tar det så kjetter om at han skjøtter atter, så sier han, jeg vet at etter ferien skulle svare ulvar komme i middeltikkere, som ikke øyra, ikke spæra fylsen, ikke takke hensyn til nekran, men gjør det for et øyletja, og så videre. Så dette var langt ljøslivende trobeløyge ta, og tog øysene nøkra brøvene skriva i, ja, nettopp dette. Og så sier vi i 4.8, tror jeg, ganger anker fremmede lærer og så videre. Så er det vi på et anpå, som er et avmettelig godt anpå. Jeg bruker samband med akkurat bibel og gransking. Så har vi sjående apper og telefonen og patten, som alt er gå anpå. Og så om dette et utledge, 17. Petrus brev, kapittel 3, og vers 16, her nevner han om det som Paulus skriver. Og han tåsar om at de er avfest og avlært og utledget til skøft. Og jeg har så klippet dette på sjørt, det er utledget skøft. Hette gjør at de øysene vi hinner skriftene seg sjølvånd til undergang. Så gjør det, tøtningen av at vi har en nøkkel av fætan av skriften og til rette sammenhengen. Det er større tøtning for akkurat egna liv og det som er i midten. Til jeg vet er sammen vi øren og kunne avvarske andre. Så til å møte ikke utlegge skriften er skøft. Og her nevnes så Peter Øysene at til å vite til i 17. brevsynen og kapittel 8 endan her at ikke skrifter er givet til egna tøying. Så vi kan si at det er noen regler for hvordan vi tøyer skriften her. Og alt som har det er bare hokse om hvordan jeg har lyst skriften her og gjør noen løyve for at jeg var smadranker. Det fleste som ikke er gammel og setter meg fyrir til å lese en kapittel om det er. Og en kapittel om det er ikke nek, men 4 kapitler om det er til øyne for gjør bøyblene om året. Så på en måte så er det 4 år så kommer gjør bøyblene. Men dette her at lese rekkelig, så til akkurat kom opp, jeg ble spurt om akkurat, eller jeg hørte akkurat oss om akkurat, så kunne jeg godt kjenne av meg selv at det her er kanskje ikke helt så løsner, men jeg visste ikke akkurat vers, men jeg har akkurat sånn sammenhengen. Og det er det som jeg har skriftene gjøre og djeva, og det er øyne treiten at det som læreren det skal underbygges, ikke bare en halv vers eller en år. Det er noe som vi så ikke atter, det er flere skriftstå,
og i alla flesta føren heter minst i alla skriftene. Så færa vi bara vi gör visst ner. I 8:3 som Judas nevner. Alltså en kapitel som tar brev Judas brev och 3 Johannes brev, det är bara en kapitel först då. Och Filemon också. Det har ni haft det. Men Judas brev här tåsar han heter att bergast för trunn. Ta det läsa till vers och det som han omar ta tutningen av trunn här åter lära. Så till läraren hever av metal en tutning. Han säger att bergast för trunn, bergast för sig lärarna och så tar han breven om folk som kommer in i mitten. Det är som tryggvande då. Men det är inte tryggvande själv, men det är pjoj och så vidare och fastnärat och så vidare. Det kan vara ett ämne som det kan östna hitcha på. Men han ber också att bergas för trunni eller att vara ojen och till sanna och höjlnam och lärarna. Hur så börjar vi? Några döme. Vi kunde granska böcker eller bröv till dömes om onkel huxar ja men hur börjar jag ta ska granska böckerna och läsa na alltså börjar från första Mosebok eller börjar från Matteus evangeliet eller hur så gör vi här är ett uppskott som är att vi läser första och andra Mosebok som Matteus evangeliet så apostlasöna och rombrev. Hur kan detta vara en möjlighet? Vi vet att alla 60 böckerna i Bibeln har tydning helt säkert och det här imiskar har så ut. Men ta det här gamla testamentet att läsa vi först är Mosebok och Josva kunde kvart och göra ösna. Josva är första boken 18, 5:e Mosebok. Så har vi finns färter och hur sig allt börjar ja. Bäge hur god skapte och det första människorna och vad hände vi som imiska personer. Och läsa så Matteus så jag vet hur Jesus är en uppfyllning av alla profetiorna om han i Gamla testament. Apostlasövan talar om hur samkomman börjar och rombrevet ta granska vid frälse och rättvisgjorda trygg till rombrevet så framvis ja. Så efter döme, men vi kan säga att vi kunde granska böcker till omöjliga och vi kunde granska ämne till dömes kanske Bibeln tjonabandet, familjerna, samkomna, höjlagjeringsna, kanske Bibeln om vittna och vittnesspråkare, kanske om vilja Guds så framvis. Så vi kunde granska böcker och ta ett annat bok som nere brev och hitta sälja till ett eller ganska ämne och ta färre vid jöknon alla skrifterna. Så kan granska personer. Ganska personer. Det är nog så hotigt nu. Ganska sist då. Och 2 år. Nej, 2 år ganska. Och det är ganska mer nu och akkurat, men personer just när vi kan lära av personen så jag går ta levde så ett liv. Och här är några personer välja mittlen. Jag bara nämnt Esau, Abraham, Jakob, Josef, Moses, Josua, Ruth, David, Peter, Paulus. Kanske till känna alla dessa. Att känna skrifterna till det blir hovalier. Ta tid ta är alltid tar sig Einar som dömer. Vi tar ju också Einar, tar ju möte Einar Vank. Vad huxar så om? Så det är så att personen och känner jag, men på när vi kommer ära mynter fram. Jag får också om pappans och mammans och syskon och någon. Arbetar han så här. Kvit här. Det tror jag var ett ont att känna det. Om flyttar skrifterna tar vi nämna Abraham. Kan också ta. På när det här troar fären han trova. Skalt om anje vån var och ta boja var. Ta lanja boja det sonen. Och Isak som var lovaver, han måtte boja i 25 år och så rönda vi Anna Jackie Scott och vi kan hålla Afram Jakob han så rönt jag kanske var så snällt och till ända så
blev han fänga av självor och sin egna fettlust och stod efter och Jakob var så spänt då att han så skulle han giftas men så blev han snutter. Jag var inte där kan vara snutter mer än det. Så att han fick han sanna att hatt har inte rätt mat ska se på den maten då. Så det Josef och vi tar som Josef och Moses och ja allt det där. Så det som menar vi är att ha ett hitsa personer när det för hitsa när i atomon tar så kommer fram så för allt detta som har till att komma och därför växa som tid leva och komma känna skrifterna bättre och bättre. Så kommer granska lärarna så in ja. Läran, kvart är läran och vi kan sätta imest upp men läran om god, om Kristus, om hela andan, om människa, enklar, synd, frälsna, om samkomna, om upprösna, Israel och framtida händingar, enda tojen. Upprösna. Vad är läran upprösna? Det är inte så einfalt. Ja, så att Paulus skrev 4:15 att har det ankor som ivast upprösning att han inte är. Och han säger så är han inte näck. Så kan säga okej, hittar så när uppröst upp det jag vet. Ja, men här talar något tvär upprösning. Och allt skulle så upp så jag vet okej, så står det så jag tvär upprösning och då kommer till uppenbarelsen kapitel 20. Nå det jag vet att det är en fyrre uppröst och en 17. Och den fyrre uppröstningen det som är lot i henne det är ju ikke upp allt samma det. Men det är parster av fyrre uppröstningen 17 uppröstningen det är det som är fortapt. Och att det var ordentligt minne. Alltså, så jag det att jag hade så spännande att ta för halt vet det och så jag kostar det. Och så orgos och så lätt sig upp och till inte ändå att det djupa så vi kan granska här. Så kommer granska skrifterna personligt att också med det här ta jag ser till mig att läsa att jag inte har en löte samman vid Herren. Och det är så när det är personliga en andakt eller vad jag kallar det att han stilla löta till ösne om att det kommer att göra ösne syndeskipa att Jakob Salomon eller kan vi välja men tar det här som vi äger Herren nu inte att vi bara eller vi bär har en löt samman och det är personliga. Så kommer granska profetierna. Det är något som är helt särskilt för skrifterna till Bibeln. Det är profetierna. Profetierna som är profeterar i många hundra år framan undan gänga ut till bokstav prick och komma. Det är helt otroligt. Det är inte så stäfestande att ta sig om alla skrifterna som är granska profetierna. Och i profetierna alltså världsliga har vi skriva mer än 400 skrifterna är om framtiden är profetier men det är väl mer än det. Och det kan vara om framtid Israel om Kristus. Vi kunde ta som profetien som var om Kristus och så gick ut till han var fattor och allt det är inte ut än och så framväges. Och så god främmer atlansyna och vi ända då in till dömes och så tjock hos han ger det och tjock skriften där. Och så tar vi granska bakgrunderna. Jag har bruk för att känna bakgrunderna. Jag vill säga att ta ett hoks man läser skriften är inte hoks att är man först och jag sett mig att läsa. Sätter det kan att läsa. Inte leta neka anna säga att man lycka häsa bötterna eller man lycka hattar. Det är gott att trätt. Det viktigaste är att sätta det kan är att läsa. Och så kunde vi det köpa böcker och kommentarer och så vidare för nämna ganska nöker hjälp i på som vi kan bruka det för inlitt och i bakgrunden och det kan vara en stor hjälp självant tar vi läsa en händing jag vill skilja kanske ta landa fröjliga är det en fer eller är det stroj krutch eller vad det kan vara det kan vara en stor hjälp att så ta landa fröjliga så landsläsar ut det är sociala politiska och sövliga mentaliga omkvarv och så vidare. Att det är så som är hänt att det kan vara en hjälp. Och så är det där vi kan granska år. Det är så att vi fäster oss vid år. Vi ska ta ett år mest. Och vi får hitta oss inte på 8 år. Man lyssnar lötta. Och tar vi kan år. Nu letar vi efter heilnäm och lärare och Janne. Och så hur ofta det kom 4 i skriften om det var 5 ferier eller vad det var. Och så kunde vi leta efter år och så ofta det kom 4 i en brev eller en bok eller skriften.
Och så kom granska skriftbrott, alltså ett avvist brott ur skriftene. Det kan være fjallapratikan, eller at Jesus var sammen lærersøyne søyne, og at påskalampe, eller søynes kvaldmåltøyne, kallar vi det øysene. Og vi kan nevne andre dømer, hva hending er, og vi granska henne. Ja, samband vi kan granska evne, vi synes en atøy, og det kan så være kærlighet, nøye eller trygg, og så er bare fremme i bøyplene, og for jeg fatter det hvordan det er. Og vi kunne kanna bøyplene som skaldskap. Vi tar flere brott i skriften som er skaldskaper, og annars tar det også salmaner, så vi tar en bok, skaldskapsbok. Og så får jeg at vise at det kan en måte vi kan gjøre det på, som er einfalder, og det finnes flere. Og det var tåsa om hjelp i anbod til skriftene. Så er skriftene sjálvar det beste hjelp i anbod. Og til suttja, da vi leser i akkurat Bibelen, at her er så fotnotene, som jeg kallar for cross-references og så videre. Men da vi leser vers her, så kommer det hitja her nere, nye søyene, og suttja akkurat tilsipingar, eller hva det blir vist til andre vers. Så jeg kan også mer, at vi får røyna jeg hitja på et brott i skriftene, til en hending. Og det som vi kan bruke er hettar, hvert er samanhengeren. Vi leser noen versskriftene, eller brott, hvert er samanhengeren, hvert er høvesbåskaperen. Og det som er her ferdig etter, til at gjøre det nok så stort. Til kunne selv bruke snakka tog til vilje på det, og alt det her, men skal si, for jeg kommer til å ikke skal så møte mye, jeg vil bare huske hettar, ja, hvert er samanhengeren, hvert er det som hender her, hvert er høvesbåskaperen, kan du skriva det på 15 år, eller 20, eller stittre, hvert er det, og hver stolar under høvesbåskapen, det er det som gjør vi suttje fra brotten, ja, hettar er det, og hvordan kommer vi til at hettar er akkurat som tjattnan ute, jo, det er hattar som gjør det, så er det vi på det, så vi har høvesbåskapen, og så har vi et annet som bygger under dette her. Og så er en spørning, skriften her er Kristus, tjattna. Det er fattet opp deg om du leser Gamla testamentet, eller Nudja som du vidar vet, men man kan si helt naturligt at Kristus tjattna her, men det er også Gamla testamentet, sannelig. Fyrsta Mosebok kapitel 3, her kommer et profeti, det første profeti om Kristus, at avkom kvinnerna skal såra høver ormsens. Profeti om Kristus. Så det hver tilsipingar, og her hokser vi etter her, hva finner vi det dette er ganske nevnt, ærastanes i skriftene, og hva er den praktiske nøsland av hæsson, og så er det som så kommer av mål, men så kunne vi si at hver spurninger har vi framvist til å si ta det lyset etter her, og lykke notere etter her, jeg har akkurat som ikke ordentlig ganske vøyt, så kunne vi lete til å henge, til at det har vi opplevet, og mange mer leser skriften at det ting ikke skilja, men så skilja vi det 17. Etla vi kan vente atter til det, og er det vi på hva vi gjør her, at det er akkurat som man nok så stått at vi kunne lese skriften her, og lykke bruke seg tog på det. Det er noe som er ekvile ukommelig, som vi klarer å krøste inn i akkurat gjørende sted. Så vi får at røyne etter her, og samband med det som vi får at det er brått vi får lese, som er i 4. Mosebok, så kommer vi inn og heter vi typen eller myndon. Skriftene er fotlar av myndon. Og så er det ta seg om et eller annet minster. Vi kvart så ikke vet at sannløyden er i minstren og i maten som god handfører etter her, eller det som fører fram. Og så stender han skriver over i versen og Nya testament. Og vi har mynter i Gamla testamentet som pøyker fram av noe som skulle hente i Nya testament. Det er mynter av Jesus. Det er lampe som ble offret. Det var en mynd av at øynene skulle et offer komme, som ble offret øynene for å omgå de atter. Det var Jesus. Og så videre.
Det griska året topos, som vi har av enskon types, eller typer, kanskje danskon og så videre, eller vi sier det førskon, det har blitt brukt 16 før i Nya Testament. Og et sted her da vi gjør som er gitt av et ødelkjenne atter til at Thomas, tar sier for Thomas, vi tar seg Jesus, han er risen opp. Så sier Thomas, for jeg ikke suttja eller merske, naklamerskene, og i hånden hans er jeg trykje av naklanen, og i hånden hans er og så framvei, så det vi på det her. Så etter her, det som var etter, at naklen er vi ut, det var merske, og det er en tøtning av topos her. Så han ville suttja merske av naklan. Mynden av naklan her i verlig steg i her. Og vi leser Øysen Såsnar i Hebreabrannen, kapittel 24-25, akkurat disse årene her, at det har vært han nøyet at jeg mynter hins himmelska, var det rannsja såløys. Vi kom inn i et her, det er at hins anboen tar nytta, hei god sagt, hei skulle til rannsja såløys og såløys. Hins anboene var det mynter av nøkron i himmelen. Og så sier han at det som bare var mynt, et altar, eller en kasse, og så gjør det, det måtte rensast. Så sier han, så er det klart at det himmelska måtte rensa, vi ber til offren hesen, at det var til Jesus. Så Kristus var ikke i halvtiden som gjør det var vi hånden, og best var mynd av henne sanna. Nei, han får inn i sjølvan himmelen, for nå er stod jeg framfor Asjan Gods, og så leser jeg det her fantastiske, okkom til besta. Det vi på, om det bare hos som heter her nå akkurat, at han tar seg om mynd og mynd, til å vi vet at han har mynd av nøkron, som er i himmelen. Og Jesus, det som han gjør det, han får ikke inn i nøkron halvtiden som var gjør det ved hånden, eller som er mynd av det som være skulle. Jesus kom sjølvor, og han får inn i sjølvan himmel. Og her er han det, og stod fram okkom til besta. Så får vi det at lese. Og i første Mosebok kapittel, fjerde Mosebok kapittel 21. Fjerde Mosebok kapittel 21. Her er en avhåverd henting. Fjerde Mosebok 21. Og vi leser fra vers 4 og til vers 9. Fjerde Mosebok 21, vers 4. Så føret hei av sted fra Hårsfjallet, og tog løyene at reie heve for at være utenfor Edamsland. Av venom var falske avtål. De taler med det gode, og Moses sa til, hvor føret hit ut av Egyptalandet vi okkon? Da vi skulle dodge her i øyemørsene. Her er jo kvarske brei etla vatten, og henda vanlige føje bojer okne mot. Ta sendte Herren øyter armar mittel falskja, og ta byte falskja som mangt døye av Israel. Falskja kom nu til Moses og sier, vi har synda, tog vi har tala mot i Herranon og mot det her. By til Herran at han teker armarna fra okk, og Moses ber for falskjene. Ta seg Herren med Moses, gjer til arm, og set han av stong, så skal øyne kvar biten og hikker av han liva. Moses gjør det av kåpararm og sette han av stong, ta inn og armor hei byt i ankon, og han hukte av kåpararmen, så døye han ikke. Det er avhåverda vi har som brått nå, det er at vi opplever at vi leser skriftene, at skriftene er skipet til imisk ånderstø, som så er okkon fire dømme, eller avværingar, eller bare positive og negative, om hvordan vi øye at livet okkar er liv. Og 4 Korintbrev kapittel 20, her leser vi så løsner, 4 Korintbrev kapittel 20, og vers 9. Læt i okkon 4 Korintbrev 20 og 9. Læt i okkon heldur ikkje frøsta Herran, og så nekra ta med frøsta av han, og var og drypner av ormo.
det några andra artiklar som minnest ett annat sted här och tar vi skipa till dessa händelserna? Onkel vet, ja. Det är Jesus själv, ja. Ja. Så vi såg att allt detta till vi tar vi hitcha på det här. Jag granskar skriften här. Men om vi huxar med att ha brått i här, kvärt sammanhängen, det var det första vi hukte etter. Og sammanhängen her i 4. Mosebok kapitel 21 at det er ferasjøkken øyemørskene, og det narskast endan av å ta 40 år skøy i øyemørskene. Det at det ble så lengt og drutja døymon var av å ta egna avløydene, aktavits. Og så ikke at støvan her nekka som jeg lyser ofta framan undan, at det knarrer mot herran, det grenja, det finner manna og i øyemørskene så gjøre, og det danser maten, og så kommer dette her som så ofta, hvor fører vi ut av Egyptalandet, og så videre. Det var trealer her, det var drypen for godt år, og bøttene, og så hokset jeg etter av hvor fører vi herfra. Hokset jeg kunne missa sjånene, sånn som det gjør det her. Men vi så ikke øyne at flere av dem som var her, som leser ærested, de trosløs, det var bare vi, og så framvis. Men det var avløyen. Så sammanhengen her at de kunne fære en stittre ved, men etter mitt der vil ikke låte om landet, så det er fære 8 om. Og så henter det her som får fram her som vi leser, at de knarra mot herren, og herren sender øyter armar mittlen falt. Sammanhengeren hettar, så der inne, ja, at nå i just her så hender det her at kåpararmen kommer inn 4 tar sin, og det er gjørste motor herren. Og det er ferdig til Moses, og det er gjøtta søgna sint. Og Moses blir til herren, og så gjør han disse løsene her. Så jeg burde haft dette faktisk at høymon her, og så gjør det her sammanhengeren. Og så det hvert høvos båskaperen og just her. Jeg halte at jeg har det nekka framme her. Ja. Hvert halte at det høvos båskaperen i hendingst vil lese her om koppararmen. Jeg halte nekka bo på det her. Vi såg tar vi läsa det här att kvärt var alltså jag alltid herren daimon för det första konspiria. Det är jotta som sen väl Moses säger be till herren för jag. Ja. Herren han säger vi Moses ska skulle göra så gör han kopar arm och sätter han en stav. Vi såg för mig att schalt och det var så näck folk här till allt någon så stod han så högt att han var på allt så öne kvar kunde såcha härifrån som det var. Og skulle vi rundt dette som det kjøtt av, behalda det så om hentet han høres påskapen. God, han gjør en løsning. Men løsningen har det treit, eller løsningen at de kunne bli grøtt av biten fra armen, men de skulle ikke av kofferarmen. Det vi på det? Så han tenker ikke armene borster. Falsk sier, be han tenker armene borster. Men Gud sier, jeg skal ordne det. Men det er så snart. Til å si at vi er frelstor, eller bjargavor, eller grøttor, du tar døyes av biten, krever at vi trykker god til at han sier hvordan vi er frelst. De som sier at nei, jeg trykker ikke på det som kvapper armen. Hvis det var biten, så døyer det. Men de som tror og hukte armen, de blir grøtt. Så ikke firmaer og isen her, dessa mammorna som får drönnande stäv som lyckla batten och till det byte. För jag visste att det är koppararmarna. Vad gör detta vi? Jag kan ta granska skrifterna så här. Vi börjar skilja tutningen av att människor skiljer efter det här. Så att det här har jag skrivit som en hövsbåskap till det här så stort som möjligt. Och så kan jag säga, vad stolar under händan hövsbåskapen?
Her var det mennesker som var sek og i vanda for dodja. De hadde jo knarra en av god og så gjøre, og i avløyen og alt det her. Men nå hendte jeg til her, og de var i deia vanda. Og det neste, at de var hjelparsleis, de hadde ånga styrke, eller neka, til å bjerga seg sjálv ur seg støvn her. Og at akkurat vi litt opp, kan vi si, hvis armen vi litt opp, så at øll kunne søtja til han. Og at tilpå var givet til bjerging. Og de som tro tog, som god seg vidt deg, de levde. Jeg hadde leia. Kan vi si at her stolar under til hjertet, under til å få til å være høvås bådskapen. Hva er lærer etter Kristus? Det var mitt eller annet tog med dansver etter her. Vi får bruke ganske de fleste punktene her. Hva er lærer etter om Kristus? Jo, vi har ikke tog at det ble at disse versene opp, men Galater bra tåser om dette at Kristus, og vi kjenner hodet ikke, at Kristus sånne gods ble gjørt til synd, eller til bann, og synd for okk. Og Kristus var litter opp av krossen. Hese kåpararmeren som ble litter opp her, til Jesus sjálvor, som utlegger tøtningen av, til han tar seg av Nicodemus og Johannes kapittel 3. Det er avhverst da. At han sånn vidt 4-4 skriftene utlegger seg sjálvor. Så det er Jesus sjálvor som sier at akkurat som kåpararmeren var litter opp, hva sier han til av Nicodemus? Nicodemus visste allt om att det här. Han dotte åt han, han dotte så gärna vara smadranker. Allt det som hände i öjemörst, skriften där. Så där Jesus vi han, akkurat som kåpar han var lytter upp i öjemörst, så visste Nicodemus bøyna vid at det var øynasta bjerging for Taimons for biten, men det hitja kåpar han. Og Jesus brukar det, sier Nicodemus, så snart det vi her. Du er ikke automatisk, for du er jøde, og lærere og professorer og alt dette her, så er det ikke et baden gods som kommer til himmels til det dårst. Nei, man fatter han ikke. Og så sier han at det er mennesker som skal lytte opp. Hver tilsipingar er det til andre stø i skriftene. Og til at det ikke her som jeg alltid er spennende i her som brått nå, ved kvart så kan evne, altså noe som metallet, øyne hava tøtning. Og mynden, armeren, hon møter vi i 1. Mosebok kapittel 3. Han er et merke om synd og bann som fyllde vi til at menneskene synda i fall. Så armeren, Satan, vi kjenner disse myndene av tog. Så vi kan si at Jesus gjør fullkomlig alt dette til ønskes. Vi så innom offer. Så er det kåpar som er et metall, og ofte har sett samband vid dom og i Bibelen. Det kan også omta ta i ditt lesa at kåpar tar genger at, vi tar kåpar altare, og da rønses og illete, og vi tar føtene til Jesus i oppenberingsene, der er kåpar som metallene gonger i middelen samkomner, tar seg om at han hikker etter og dømer og så videre. Så alt dette så ikke vi at. Og vi så ikke at Anna, og ta som tilsipingar, at trygg vil avmynda vi at hitja. Og ta lesa av det også, det som mente, at her vi eier tikkara fest av Jesus, oppas mann og fullkomna tror okkara, lesa vi det og så videre. Så dette var trygg, og anledde at hitja. Kåpararmen gjør det søttene til en snavestein i Israel, og de for å tilby han. Hokse dikkon, en kåpararmen som er bjergingen da, dette er just det jeg tog det han nyer, og hadde han visser. Det enda vi at han var det som de tilbøy, og tog det søttene kongabøk, og at han fyrer. Og ta ble så armeren til anskjørt, men forstille dikkon at det hvordan gale det kan genka at dette fer er leie, ja. Jeg har alltid at jeg er kommet nøkkelunda i røknen. Jeg får nevne bare noen hjelp i anpå.
Ja, den praktiska nuslan, og gjør det kjøtt av at jeg levde om. Den praktiska nuslan av her som vi løser om hendelsene og øyemørsene og kåperarmene. Jesus brukar det her som en mynt, og vi kan se det praktiska urslit i auto at dette passer framvis. Ja? At så Jesus Nikodemus sa, hvert han som tror skal være frelst. Og vi legger mest til at Nikodemus selv tok om at Jesus eller Nikodemus ble frelst, og så ikke han atter det som bare støvende med den andre. Og det praktiske bordet at atferden og gjerne av øyemersene til øyeveren avværen til okken. Til å si god, han heter framvis synd og refser henne. Og vi kan undre oss det her så, og heter at Jesus ville gjøre oss til synd og bann for okken, til å øye å få okken at tilbya han. Og avvarskar hette i stikken så sånn opplever jeg det i øtlen før. Ta hit inn i etter her, bruker tog på årgås og så ikke sluks med det her, men at Jesus gjør det dette for meg, jeg som var biten myndelig av armen og jeg vil avløyne alt dette her, som Jesus gjør lyset for meg, det er ferdig til at ikke at tilbya han. Og jeg var ikke, det var spørningen, jeg hadde vel løpet her bare men om vi sitter etter noen spørninger som vi vet, kanskje til også, ja, at vi metallen og så videre, og at vi det som jeg også sier og så videre, til imen som vi kunne skrive oss nye og også om, men dette er så en stort jøkkengang jeg har som bråten. Så her har vi noen anpå, sammen med gransking av skriften som jeg får enda vi, noen hjelp i anpå, og det at vi tar oss med at vi kunne granska bøker og så videre. Og her så noen høyma så det finnes en ørgrunna, og det godt tilfær, og det vanlig tilfær, og det blanda tilfær. Og det for å oppleve at tilfær fra sommon utgivaren øyla godt, og så det som det blanda. Og nå husker jeg at det til dømes her, og i havnene så det en bokhandel Logos, og her kan man så spyrja seg 4. Men annars det som nevnt her, dette så hjemme så rundt de kunne bruka. Og han den nyeste EBS.F, og til så Emmaus på Uppskøyne. Og her så en som til dømes bare om Rombrevet, og en om Filippebrevet, det inne i boken, bare døme. Og her et evne, virkelig heilig andans. Så dette kommer an på som de kunne bruke personlige, etla og i balk. Og jeg vil si at det en handbok som jeg kan vimmelde tikkene. Her alt i øynene, og det ikke ble jeg flere bøker til øyne stått til å kunne til. Men det BBC. Kjenner det til henne? Hun heter Believers Bible Commentary. Og det William McDonald som skriver henne, og jeg har en her øsne, og hun med damer så vel til at her øtl bibelen ui, og til stått brått om hvert vers og så framvei, så hun passer alle Hitler, og tykker henne vittikon, og så videre. Så dette bare noen svarer, og til nekv andre anbå vi kunne nevnt, og nekv øsne av neten å finne. Så dette vet jeg. Men her signet dere, og jeg tenker gransking og lesning av skriften om.